den vidunderlige moteverden. Har du det som skal til for å bli kåret til årets designer? Før vi begynner, må du skrive deg inn som ny designer. Skriv navnet ditt i boksen og klikk på avkryssingsknappen for å komme i gang. Hvis du har spilt før, velger du navnet ditt fra listen og klikker på avkryssingsknappen. Kan jeg hjelpe deg? Jeg heter Cookie McFarlane. Selveste Cookie McFarlane? I McFarlane Design? Åh, så du har hørt om meg. Bra. Vel, ryktene forteller at du er en kommende motedesigner. Fortell meg litt om designstudioet ditt, da. Naturligvis. Dette er studioet mitt. Her borte er designbrettet hvor jeg tegner alle kolleksjonene. Og på modelltavlen bestemmer jeg hvilket antrekk hver modell skal ha på seg, og velger sko og frisyrer. De ferdige motene henger på stativet der borte. Jeg har også en mappe hvor jeg samler alle visningene mine. Åh, veldig fint. Vet du, jeg sitter virkelig i klistret. Designeren min trakk seg i siste øyeblikk. Kan du tenke deg å hjelpe meg med en motevisning? Temaet er skoleantrekk, og visningen er her i byen. Jeg trenger noen som kan begynne straks, så jobben er din, hvis du er interessert. Åh, dette er min store sjanse. Ja, fru McFarlane, jeg vil veldig gjerne hjelpe deg. Flott. Jeg trenger tre skikkelig fine skoleantrekk. Jeg legger noen stoffer på designbrettet ditt som du kan bruke. Når du er ferdig med å tegne klærne, må du velge modeller til antrekkene og sette opp scenen til visningen. Og kjære, vær så snill og kall meg Cookie. Ok, fru McFar... Jeg mener Cookie. Og takk skal du ha. Adjø, Barbie. Jeg holder kontakten gjennom webkamera. Hvis du har spørsmål, kan du kontakte meg via PC-en din. Ha det! Ha det, Cookie! Jeg begynner med en gang! Vis den rette skoleånden med denne kolleksjonen. Jeg må ha tre flotte antrekk til denne visningen. Fotballkamper, skolefester og søte gutter. Skolen er helt topp. Vis den rette skoleånden med denne kolleksjonen. Kjære Barbie, jeg må be deg om å lage en skoleinspirert motekolleksjon. Antrekk til heiagjenger, fotballdrakter eller skolegensere. Et eller annet som du forbinder med skole. Vis den rette skoleånden med denne kolleksjonen. Dette er designbrettet. Det har alt vi trenger til å lage de kuleste motekolleksjoner. Vi kan velge klesmønstre, utrolige stoffer og til og med sette på dekaler. Først velger du et mønster fra mønsterboken, og deretter fyller du ut designen med stoffer og dekorative dekaler. Tallene på siden av brettet viser hvor mange antrekk vi må lage til visningen. Venn-knappen brukes til å tegne baksiden av plagget. Med viskelære kan vi fjerne dekaler, og søppelbøtten brukes når vi vil begynne på nytt med et antrekk. Klikk på henger-knappen for å prøve et antrekk. Vi kan legge til mors. For å sette på en dekal, klikker du på den, så klikker du på plagget for å plassere den. Thank you.
dette antrekket bare helt rått. Ok, modelltavlen. Vi kan velge en modell til hvert av de stilige antrekkene. Så kan vi velge morsomme sko og frisyrer som passer til. Siste steg å stille modellene i kø for å gå ned podiet. Når du har valgt tilbehør til alle antrekkene, klikker du på pil tilbake for å gå tilbake til studio. Så bærer du sted til scenen. Velkommen til tilbehørsområdet. Her kan du velge en kul frisyre og et par elegante sko som gir hvert antrekk det lille ekstra. Klikk på en frisyre eller et par sko for å prøve dem. Kult! Min favorittlook. Utmerket! Antrekkene og modellene klare. Klikk på sceneknappen når du klar til å sette opp scenen, så går vi dit. En motevisning handler om mer enn bare å tegne klærne. Nå må vi bestemme hvordan scenen skal se ut. Vi kan velge form på scenen, bakteppe og farge på podiet, dekorasjoner, lys og musikk. Vi kan til og med velge hvilken positur hver enkelt modell skal ha på podiet. Bare klikk på fanene for å se alternativene. Du velger form på scenen ved å klikke på et av sceneoppsettene til venstre. Klikk på et av bakteppene for å se det på scenen. Vi kan forandre utseendet på podiet helt ved å velge en av disse fargene. Du plasserer dekorasjoner på scenen ved å klikke på et av valgene til venstre. Se på alle de kule lampene! Klikk på en for å velge den til visningen. Vi må ha noen låter til visningen. Klikk på et av musikkvalgene for å få en smakebit på låtene. Dette modellfanen. Bildene til venstre viser modellene som du har valgt i den rekkefølgen de kommer inn på podiet. Alle modellene må øve på sine positurer. Den prikkede linjen på scenen viser hvor modellene går, og hver X markerer hvor de kan gjøre en spesiell bevegelse. Klikk på en av modellene. Hvis du vil se hvilke positurer hun kan ha, klikker du på en av bevegelsesknappene nederst på skjermen. Når du klar til å øve, klikker du på øvelsesknappen og modellen begynner å gå. Klikk på en av bevegelsesknappene når du ser den røde X-en blinker, og velg en positur for henne. Du må la modellene øve seg før du kan starte visningen. Du må la modellene øve seg. Thank you.
modellen har øvd på hvordan hun skal gå, ser du et merke ved siden av henne. Pass på at alle modellene øver på bevegelsene sine. Scenen satt opp, og modellen klar til å gå, klikker du på visningsknappen for å starte visningen. Nå det ingen vei tilbake. Visning! Du sikker på at du klar til å starte visningen? Du kan ikke gå tilbake og endre visninger etter at den har begynt. Visningen begynner! Vi kan ta opp til 6 bilder under motvisningen ved å klikke på kamera. Hvert bilde vi tar vises med X i filmremsen. Vil du stoppe visningen, det bare å klikke på visningsknappen igjen. Mine damer og herrer, i hennes første offisielle visning har jeg den store glede av å presentere skolekolleksjonen fra Barbie. Hva vil du gjøre? Klikk på «Spill av visningen» igjen for å spille av visningen fra begynnelsen, eller klikk på «Neste oppgave» for å gå til designstudio og få tildelt neste oppgave. Se på disse vakre blomstene!
Og så det en melding fra Cookie. Bra jobbet med visningen, Barbie. Jeg har enda en visning hvis du interessert. Denne gangen temaet pyjamas. Jeg har lagt noen mønstre og stoffer i mønsterboken din. Det nyeste innen nattøydesign. Vær så god å mikse og matche disse nye stoffene med alle dem du har fra før. Jeg må få laget 3 antrekk til denne kolleksjonen. Dette pyjamas-temaet kommer til å bli morsomt. La oss sette i gang. Designbrett. Skift med modelltavle. Hør oppgaven til visningen. Cookie la inn noen kule stoffradikaler. Jeg gleder meg sånn til å bruke dem. Den frisyren svinger det kjent. Tilbehør. Utmerket! Antrekkene og modellene klare. Klikk på sceneknappen når du klar til å sette opp scenen, så går vi dit. Jeg må ha 3 flotte antrekk til denne visningen. Gjør deg klar til pyjamasfest. Lag en morsom pyjamaskolleksjon. Ta med litt popcorn og en sovepose, for vi skal arrangere tidenes kuleste motevisning med tema pyjamasfest. Du må bare tegne noen søte og deilige pyjamaser. Lag en kolleksjon med de herligste pysjer verden har sett. Jeg må ha 3 flotte antrekk til denne visningen.
Er du sikker på at du klar til å starte visningen? Du kan ikke gå tilbake og endre visninger etter at den har begynt. La meg få presentere kolleksjonen Pyjamasfest fra Barbie. Hva vil du gjøre? Klikk på spill av visningen for å spille av visningen fra begynnelsen, eller klikk på se på disse. Hei Barbie! Fantastisk jobb med nattøyvisningen. Enda bedre enn skolekolleksjonen. Publikum var bare helt begeistret. Jeg har en ny oppgave til deg. Har du vært på Hawaii? Der har de noen fantastiske tropiske stoffer i vakre og sterke farger, ikke sant? Jeg har levert favorittstoffene mine i studioet ditt, så du kan lage en ny og frisk feriekolleksjon. Det bare å mikse og matche mønstrene og stoffene med dem du har fra før, og lage tre virkelig originale antrekk. Lykke til! Enda en oppgave fra Cookie! Jeg gleder meg enormt til å se de nye stoffene. La oss begynne på den nye kolleksjonen. Den kommer til å bli helt rå! Reise til nye steder, gå på sightseeing, slapp av på stranden. Åh, hvorfor ikke tegne en kolleksjon med ferieantrekk? Denne kolleksjonen må være 100% ferieorientert. Søte fritidsantrekk som du kan bruke til sightseeing og oppdagelsesferder. Lag en kolleksjon med klær beregnet på ferie. Jeg må ha tre flotte antrekk til denne visningen. La oss se litt på alle de nye mønstrene, stoffene og dekalene som Cookie la igjen. Vi kan mikse og matche alle og skape helt nye utseender. Dette kommer Cookie til å elske! Christy! Bra jobbet! Den frisyr svinger.
antrekkene og modellene er klare. Klikk på sceneknappen når du klar til å sette opp scenen, så går vi dit. Scene. For å høre et musikkvalg. Er du sikker på at du klar til å starte? Tid for moro i solen. Ferieantrekk fra Barbie. Hva vil du gjøre?
Klikk på spill av visningen for å spille av visningen fra begynnelsen. Kjære Barbie, du har gjort en fantastisk jobb med alle de tre kolleksjonene du har laget. Du har til 10 grader bevist at du duger, og jeg vil gjerne tilby deg jobb ved det nye hovedkontoret mitt i New York City. Det et av verdens største motehus. Der har jeg valgt ut et designstudio spesielt for deg. Åh, for en mulighet! Jeg vil gjerne reise. Når skal jeg begynne? Jeg håper du trives i det nye studio, Barbie. Her kan du få jobbe med større og finere visninger. Jeg har en liten overraskelse til deg også. Jeg har tilbudt venninnene dine fast jobb som modeller ved resten av visningene våre, og alle har takket ja. Ikke det bare helt fantastisk? Takk, Cookie. Du den beste! Nå får vi se å komme i gang med neste visning. Den nyeste trenden retro, altså klær fra 60- og 70-tallet, vet du. En stil som har begynt å dukke opp på alle klubbene her i byen. Jeg har sendt deg noen utsøkte stoffer som jeg tror kommer til å fungere kjempebra. Denne gangen må du lage 4 antrekk til kolleksjonen. Cookie kommer alltid med de beste moteforslagene, så vi bør absolutt se nærmere på disse nye stoffene og mønstrene. Jeg helt gal etter å tegne denne nye kolleksjonen. La oss sette i gang! Slengbukser, ærmeløse topper og andre 60-, 70- og 80-talsmoter inn. Skap din egen kolleksjon på bakgrunn av denne retrostilen. Ok, Barbie. La oss lage den heftigste retrovisningen noensinne. I mønsterboken finner du nye stoffer som burde få deg til å føle vibbene. Et tilbakeblikk på 60-, 70- og 80-årene. Lag en retrokolleksjon. Cookie la inn noen kule stoffer og dekaler. Jeg gleder meg sånn til å bruke dem! Jeg elsker å prøve motene våre. Kjempefint! De skoene passer perfekt. Min favorittlook! Tilbake til utmerket! Antrekkene og modellene klare! Klikk på sceneknappen når du klar til å sette opp scenen, så går vi dit! Scene.
Er du sikker på at du klar til å starte? Motevisningen kan nå begynne. La meg få presentere tøff retro fra Barbie. Hva vil du gjøre? Klikk på spill av visningen for å spille av visningen fra begynnelsen, eller klikk mer e-post fra Cookie. Håper hun likte retrovisningen. Ohayo gozaimasu. En liten hilsen fra Japan, Barbie. Likte retrovisningen godt? Helt topp! Jeg fant noen veldig fine stoffer under moteuka her borte. Noen av dem ligger i pakken som jeg sendte deg. De det aller nyeste innen Østen-mote, og jeg tror de kommer til å slå an hjemme også. Du bør straks begynne å tegne 4 antrekk til denne nye kolleksjonen. Sayonara! En Asia-inspirert kolleksjon! Jeg gleder meg til å se stoffene. Vi så heldige som får alt dette før det kommer i butikkene. La oss begynne å tegne. Dette kan bli den beste kolleksjonen noensinne. La oss se litt på alle de nye mønstrene, stoffene og dekalene som Cookie la igjen. Vi kan mikse og matche alle og skape helt nye utseender.
skoene passer perfekt til han. Min favorittlukt. Antrekkene og modellene klare. Klikk på sceneknappen når du klar til å sette opp scenen, så går vi dit. Du må lage 4 fantastiske antrekk til denne visningen. Tenk kinesiske krager, herlig silke og dragedekaler. Hvorfor ikke tegne en orientalsk og eksotisk kolleksjon? Ha det gøy med denne Asia-inspirerte kolleksjonen. Mønstrene og stoffene alle hentet fra min siste reise til Østen. Tegn moter med asiatisk look. Du må lage 4 fantastiske antrekk til denne videoen. Musikk. Er du sikker på at du klar til å starte? La meg presentere en ny Barbie-kolleksjon. Orientalsk og eksotisk. Den gir deg lyst til å reise verden rundt. We'll be right back.
gjøre. Klikk på spill av visning. Bra jobbet med den siste kolleksjonen. Visningen ble en kjempesuksess. Men det ikke så god tid frem til neste visning, hvor temaet rockestjerne, og den må bli skikkelig trendy og morsom. Du må lage 4 antrekk til alle som vil få det til å svinge med stil, på eller utenfor scenen. Jeg har lagt igjen flere stoffer som du kan bruke i tillegg til dem du har fra før. Jeg tror du vil like dem. Lykke til! Dette nødt til å bli en gjennomført stilig visning, og vi har mye å leve opp til etter den siste suksessen. Men jeg ikke bekymret. Jeg vet at vi klarer å skape noe som enda bedre. Selv rockestjerner trenger av og til litt motehjelp. Gi rockestjerne-moten en ny look. Hør her, Barbie. Denne kolleksjonen må være så tøff at den passer til en rockestjerne, på eller utenfor scenen. La det svinge av rockestjerne-kolleksjonen. Du må lage 4 fantastiske antrekk til denne visningen. La oss se litt på alle de nye mønstrene, stoffene og dekalene som kokkelagen. Skift musikk. Kommer Cookie til å elske. Kult! Kult! Hårstil. Utmerket! Antrekkene og modellene klare. Klikk på sceneknappen når du klar til å sette opp scenen, så går vi dit. Thank you.
du sikker på at du klar? Vil du bli rockestjerne? Først må du kle deg som en. Se nærmere på denne nye kolleksjonen fra Barbie. Hva vil du gjøre? Klikk på spill av visning igjen for å spille av visning. Kjempevisning, Barbie. Med den har du helt sikkert satt en trend. Vet du hva? Tiden inne til å dra til Paris og den årlige moteuken. Det sesongens største begivenhet. De kårer årets designer. Så jeg har tenkt at vi skal lage nye kolleksjoner i det franske studioet mitt. Flybilletten din ligger og venter på flyplassen. Jeg møter deg der. Au revoir. Dette stedet helt utrolig. Det ikke praktfullt? Det har alt du trenger for å lage de flotteste kolleksjoner. Det best vi setter i gang. Den første kolleksjonen heter Glamorøs filmstjernelook. Alt som vakkert og glamorøst og beregnet på en kveld på byen passer inn i denne kolleksjonen. Denne gangen trenger vi 5 antrekk til kolleksjonen. Takk, Cookie. Vi begynner med en gang. La oss få noen hoder til å snu seg. Klar for litt glamorøs filmstjerne-look? Tegn en kolleksjon med stilige kjoler som kan brukes på prisutdelinger. Ok, denne visningen dreier seg helt og holdent om glamour. Kveldsantrekk til de mest fancy selskapene i byen. Skap den mest glamorøse kolleksjonen noen gang. Cookie la inn noen kule stoffer at Thank you.
min favoritt. Kjempefint. Antrekkene og modellene klare. Klikk på sceneknappen når du klar til å sette opp scenen, så går vi dit. We'll be right back.
sikker på at du klar til å starte vis. Bonjour, mesdames et messieurs. Må jeg få presentere kolleksjonen Filmstjerne-look fra Barbie? Hva vil du gjøre? Klikk på spill av visningen. Hei, se her! Det kommer en melding. Folk falt fullstendig for den glamorøse filmstjernevisningen, Barbie. Så la oss forberede oss til neste, hvor tema romantisk vår. Tenk ut vakre og romantiske antrekk. Antrekk du ville bruke til ettermiddagskaffe eller en konsert i parken. Jeg har lagt igjen noen vidunderlige blomstertrykk som bør fungere bra. Du må lage 5 antrekk til kolleksjonen. Lykke til! Ikke noe problem, Cookie. Vi i gang!
Jeg må få laget 5 vidunderlige antrekk til denne visningen. Romantisk vår. Det ikke storartet? Feire årstiden med å lage en kleskolleksjon som kan brukes på romantiske spaserturer i parken. Kolleksjonen Romantisk vår skal være søt og vakker. Antrekk som signaliserer romantikk og kjærlighet. Denne kolleksjonen vil få navnet Romantisk vår. Designbrett? Vi fikk noen kjempefine nye stoffer av Coopy til denne visningen. Bra jobb! Min favorittlook! Utmerket! Antrekkene og modellene klare! Klikk på sceneknappen når du klar til å sette opp scenen, så går vi dit!
prøve. Er du sikker på at du er klar til å starte visningen? Bienvenue, mesdames et messieurs. Det er en fornøyelse å presentere kolleksjonen Romantisk vår fra Babi. Hva vil du gjøre? Klikk på spill av... Det må være enda en melding fra Cookie i forbindelse med neste oppgave. En fantastisk vårkolleksjon, Barbie, som vanlig. Etter den visningen bare vet jeg at du er klar for neste. Vi kaller den Barbie-bryllup, ikke det alle tiders? Og du kan ha med kjoler til brudepiken også. Jeg har nettopp sendt over noen kjempesøte mønstre. Jeg bare vet at dette blir den beste motvisningen så langt. Vi har alle stoffene og mønstrene som skal til for å lage en fantastisk kolleksjon. Brudekjoler dessuten det jeg liker aller best å tegne. La oss se litt på alle de nye mønstrene, stopp. Det ser perfekt ut! Kjempefin farge!
så stilig. Utmerket! Antrekkene og modellene er klare. Klikk på sceneknappen når du klar til å sette opp scenen, så går vi dit. Jeg må få laget 5 vidunderlige antrekk til denne visningen. Her kommer bruden kledd i hvitt. Eller var det rosa? Barbie, denne brudevisningen har alle ventet på. Du kan lage brudekjoler og brudepikekjoler. Lag en kolleksjon med brudekjoler og brudepikekjoler. Er du sikker på at du klar til å starte? Mine damer og herrer, mesdames et messieurs, sesongens mest etterlengtede kolleksjon trenger ingen presentasjon. Barbie-bryllup, enkelt og greit.
Hva vil du gjøre? Klikk på spill av visningen. Du en engel, Barbie. Bryllupskolleksjonen var rett og slett himmelsk. Den siste kolleksjonen til sesongavslutningen kan du få bestemme helt på egen hånd. Titlen Fremtiden. Det som du tror blir fremtidens mote. Det finnes noen nye mønstre og stoffer som kanskje kan gi deg litt inspirasjon. Lag 5 antrekk i alt til denne kolleksjonen. Åh, dette så bra! Tenk, disse nye måtene vil bli trendsettende i fremtiden! La oss sette i gang. Dette kommer til å bli den største og beste visningen av alle. Hør oppgaven til videre. Jeg må få laget 5 vidunderlige antrekk til denne visningen. Hvordan blir fremtidens moter? Det bestemmer du med denne kolleksjonen. Har jeg fortalt deg hvilken fantastisk designer du Barbie? Denne siste visningen helt opp til deg. Det du tenker deg at fremtidens moter vil bli. Jeg har lagt igjen noen mønstre og stoffer. I tilfelle du trenger inspirasjon. Vi fikk noen kjempefine nye stoffer av Coopy til denne. Det ser perfekt ut! Min favorittlook! Bra jobbet! Bra jobbet! Utmerket! Antrekkene og modellene klare! Klikk på sceneknappen når du klar. Thank you.
Er du sikker på at du klar? Bonjour, mine damer og herrer. Vi har den store glede å presentere fremtidens mote fra Barbie. Klarte det, Barbie. Du kåret til årets designer. Gratulerer. Å, Cookie, tusen takk. Hva vil du gjøre? Klikk på spill. Vi kan fortsette med å tegne nye moter og arrangere flere visninger. Klikk på datamaskinen for å få nye ideer til motekolleksjoner. Er du sikker på at du vil avslutte spillet?